Hei! Nå har vi akkurat kommet hjem fra sykehuset. Vi skulle egentlig være der inne til tirsdag eller onsdag i neste uke. Men nå kom prøvesvarene fra Haukeland, og de viste at den bakterien som har gitt Philip en infeksjon, den finnes det antibiotikabehandling for i mikstur, slik at han slapp å fullføre behandlingen intravenøst, og vi fikk ta med hjem. Så nå er man og Philip hjemme, og så er resten av gjengen i Bergen. Jeg følte ikke at de skulle måtte avbryte hele sin ferie, bare fordi at vi måtte på sykehus da. Jeg visste at det kom til å gå greit alene. Så de kom hjem i morgen, eller på lørdag. Så på søndag så skal jeg barnedåpen til Lilja. Det er datteren til bestevenninna mi. Og da skal jeg være fadder, så det vil jeg jo helst ikke gå glipp av. Og så er det godt med en liten pause når man har vært så lenge på sykehus og vært alene. Så det ser jeg frem til. Nå har det jo vært en del i media om oppholdet som vi hadde på Haukeland. Der var det jo ganske syke tilstander, kan man si. Så det var utrolig godt å bli overført til Fredrikstad på tirsdag. Da sørget de for at vi fikk flytur og taxi fra sykehuset til flyplassen i Bergen, og fra Gardermoen til sykehuset i Fredrikstad. Så de tok seg av alt det, så det skal de ha. De var i hvert fall gode der. Og i Fredrikstad så har vi hatt et kjempegreit opphold med helt fantastisk personale som du føler at virkelig har tid til deg, og som man får svar på alt det man lurer på. Man føler virkelig at man er i gode hender, i tillegg til at det er god plass der, og enerom. Pluss at de hadde seng til både meg og Philip, og det var jo helt fantastisk etter to netter på sykehusgulv med behandling på gulvet og i det hele tatt. Det, ja, man følte rett og slett at man var i et u-land, ikke i Norge. I hvert fall ikke på et av Norges største sykehus. Så jeg håper virkelig at Haukeland kan gjøre noe med den situasjonen for de foreldrene som er igjen der. Nå var jeg så heldig at jeg kunne dra. Men det er jo mange som faktisk er nødt til å være i den situasjonen på det sykehuset, og det kan jeg nesten ikke begripe at det går an. Men sånn om det. Nå var i hvert fall vi så heldige at vi fikk komme til Fredrikstad. Og enda heldigere dag, sånn at vi får lov til å dra inn. Så nå skal vi kose oss og slappe hjemme. Sant? Så var det et lite lyspunkt da, for i går så lo Philip for første gang på sykehuset. Så det var veldig gøy. Det var litt sånn opptur opp i alt. Sant? Du lo? Hæ? Ser du deg selv? Så nå skal vi ta igjen litt søvn og spise noe ordentlig mat. Så logges vi. Oi!